De samme grunnstoffene kan ha forskjellige atomer. Et bestemt grunnstoff har alltid et bestemt antall protoner i kjernen. Hydrogen har ett proton, natrium har 11, for eksempel. Men antall neutroner og antall elektroner kan variere, og man har forskjellige navn på de typene atomer som man kan få på den måten der. Og det er det vi skal se på her. Atomer som ikke er nøytral blir kalt for ioner. Og i ioner så kan det da være enten flere elektroner enn det skal være, eller færre elektroner enn det skal være. I et negativt ion så må det da være flere elektroner enn det skal være. Et annet navn på et negativt ion, det er et anion. Og til høyre her så ser vi to eksempler på det. Det ene atomet her er jo et kloratom. Men akkurat dette kloratomet har ett elektron for mye. Det er 17 plusser i kjernen, men det er 18 elektroner i elektronskallet rundt. Og da blir ladningen til hele atomet minus, eller 1 minus. Og det skriver man på den måten som du ser her nede, ved at man skriver symbolet Cl, og så skriver man hvor mye minus det ionet er. Og siden det bare er 1 minus her, så står det bare Cl minus. I det andre atomet her, som er et svovelatom, så er det 2 elektroner for mye i det ytterste skallet. Svovel har atom nummer 16, og det har da 16 plusser, altså 16 protoner i atomkjernen. Men akkurat i dette atomet så er det ikke like mange elektroner i elektronskallene. Det er 2 for mye, som du ser med sånn mørkeblå farge her. Da vil det være til sammen 18 elektroner i elektronskallet til det her svovelionet. Og siden det er 2 elektroner for mye, så blir jo ladningen til atomet 2 minus, og det skriver man da S 2 minus. S er da symbolet for svovel, og 2 minus viser at det er 2 elektroner for mye i svovelionet her. Men vi kaller ikke, vanligvis ikke det her for klorioner og svoveljoner, man kaller dem for kloridioner og sulfidioner, de her to. Så de har også egne navn. Det andre som kan skje, det er at i et atom så er det blitt for få elektroner. Så atomer har gitt fra seg elektroner, og har da mindre elektroner enn det egentlig skulle ha hatt. Da får vi et positivt ion, plussion. Og det blir også kalt for et kation. Det er to eksempler ved siden av her. I natriumatomet her, som natrium har atom nummer 11, så er det 11 protoner i atomkjernen. Det er det alltid i natriumatomer. Men så ser du at det er kun 10 elektroner i elektronskallen. Så natrium har mistet et elektron. Og det skriver man på denne måten, Na+, fordi det er 1 pluss for mye, kan man si. I det andre ionet ved siden av her, så er det et magnesiumatom som har mistet 2 elektroner, og det skriver man Mg2+. Det er 12 protoner i atomkjernen til magnesium, fordi magnesium har atomnummer 12. Men akkurat i dette atomet, så er det blitt borte 2 elektroner. Vi ser det 10 elektroner til sammen i elektronskallen her, 2 pluss 8. Så derfor så skriver man det Mg2+. Og det her natriumionet, det blir kalt for natriumion, og magnesiumionet blir kalt for magnesiumion. Så navnet på de positive ionene, altså det plussionene, er vanligvis bare navnet pluss ion. Mens for de negative ionene så har vi ofte en samme navn som stoffet har, klor, og så id, og så ion. Så når man snakker om den Cl-minusen her, så sier man at det er et kloridion. Svovelionet er et sulfidion,
Men natriumion er bare et natriumion, og magnesiumion er bare et magnesiumion. Ikke noe i der på plussion. Antall neutroner i kjernen kan variere. Antall protoner kan ikke variere. I samme grunnstoff så har du alltid like mange protoner i kjernen. Antall protoner i kjernen er det samme som atomnummeret til stoffet. Men antall neutroner kan variere. Dette er tegning som viser det. To av de mest kjente variantene. Det som man har som fellesnavn på forskjellige atomkjerner, atomkjerner er samme grunnstoffet, som har forskjellige antall neutroner, det er ordet isotop. Her ser man til venstre en atomkjerne, som nu ser vi ikke noen elektroner eller noe sånt, vi ser kun kjernen i atomet, midten av atomet. I denne atomkjernen så er det 6 neutroner, 6 hvite, og 6 protoner, 6 røde. Når man skriver der, så skriver man symbolet til stoffet. Her er det, det grunnstoff nummer 6, E-karbon, av bokstaven C. Og 6-tallet nede her, det forteller oss at det her er grunnstoff nummer 6. Mens det tallet som står her oppe forteller hvor mange partikler det er til sammen i kjernen. Så hvis det er 6 protoner og det til sammen 12 partikler i kjernen, så må jo 12 minus 6 av de partiklene være neutroner. Altså det er 6 neutroner i denne isotopen, denne kjerneutgaven av kjernen. Og det er den vanligste isotopen til karbon. Den andre vanlige isotopen til karbon, det er karbon 14. Her er det 6 protoner. Det skal det være karbon uansett. Derfor står det C og står et 6-tall nede. Men så står det da tallet 14 her oppe, og da må antall neutroner være 14 minus 6. Altså 8. Og navnet på denne isotopen, det er karbon-14-isotopen. Mens navnet på den som vi har her, da, det er karbon-12-isotopen. Her nede så har jeg forsøkt å forklare hva de to tallene står for. Tall-tallet der oppe, det er massetallet, det er summen av protoner og neutroner, antall neutroner pluss antall neutroner. Her er det 12. Grunnen til at det kalles for massetall, det er at massen til atomet, altså tyngden til atomet, det blir stort sett bare avgjort av hvor mange neutroner og protoner man har i kjernen, fordi elektronene ikke veier noen ting. De veier veldig, veldig lite for å komme tilbake til det. Og 6-tallet her nede står da for grunnstoffet sitt, grunnstoffnummeret, atomnummeret. Noen ganger så skriver man ikke det tallet, man skriver for eksempel bare C12 og ferdig med det. Isotoper er da atomer. Forskjellige utgaver av atomer som tilhører samme grunnstoff. Men der atomkjernene kan ha forskjellig størrelse og tyngde. Og det som varierer, det er antall neutroner.